Hestene nå inn mot den siste svingen. Han kommer først med nummer 3, Øksi ØK. I ryggen en Lykke Elle. Med bak denne 4, Frivoll Odin. Rundt den siste svingen her med ledende 3, Øksi ØK. Klart angrep sitter en Lykke Elle, 4, Frivoll Odin. Ingen har valgt å gå ut ennå. I det med rette inn på oppløp kommer han først med nummer 3, Øksi ØK. Så går støttes det bakfra. En Lykke Elle kom ut. Lenger ut og 4, Frivoll Odin. Innvendig fordel 3, Øksi ØK. Forsøk gjør en Lykke Elle. Men det er nummer 3, Øksi ØK, som holdes i gang der fremme. 3, Øksi ØK. Lenger ut i banen forsøker 4, Frivoll Odin. Men det er nummer 3, Øksi ØK, vinner foran muligens nummer 4, Frivoll Odin. En Lykke Elle.